Sita Mainati har 4 lyspærer i huset sitt. Strømmen får hun fra solcellepanelene hun har hatt i nærmere 3 år. Ikke alle husene i Mainatis landsby har strøm. Hun tror at ca. 10 hus har solcellepanel. Nepal er et fjellrikt land. Her klamrer landsbyer og hus seg til bratte åssider. Avstandene er lange, og infrastrukturen dårlig utbygd. Under halvparten av landets husholdninger har tilknytning til det nasjonale strømnettet. De som er tilknyttet, opplever ofte at nettet er overbelastet, og at strømmen blir borte. Gjennom norskstøttede ESAP, Energy Sector Assistance Program, har 371 000 husholdninger på landsbygda fått tilgang til strøm gjennom mikrovannkraftverk eller solcellepanel som Sita Mainati. Nå arbeides det for å sikre 750 000 husholdninger de samme mulighetene. This program has been so far demand-based program, and it is the people's decisions whether they like to go for micro hydro or solar. But even for the people to decide on that, so if they have the very good sources of water and they can afford, and they are in a bigger group, then they decide to go for micro hydro. And if that is not possible and it is very remote area and where other sources of energy are not there, water sources are not enough, then the people go for solar. På den andre siden av dalen fra Sita Mainatis hus har en annen landsby fått bygget et mikrovannkraftanlegg. Dette sørger for strøm til 180 husholdninger, forteller Pradhan Buddha Lama. Med strøm fra mikrovannkraftanlegget har for eksempel fotograf Sujan Lama etablert seg med eget fotostudio i hjembygda. Yeah, because what we have noticed is that so now the people have reached to the modern technologies, modern information, and a major people in the even rural Nepal have access to the mobile phones, and with the mobile phones they need to charge it, and now the television has widespread, they need to watch the what's going on in the outside. I think these basic forms of energy provide them the chance to connect with the world. Mangel på energi er et hinder for å oppnå andre utviklingsmål. Utbygging av sol, vind og vannkraft i samarbeid med privat næringsliv sikrer økt tilgang til strøm. Pahiri yo barnu bhanda agadi chai hami andhakar ma thiyau haina.